have lost objective Oscar. De er i under på B. Nei, D mener jeg. Jeg sto med hammeren og slo på tanksnaps. Han er røyken i dag. Holder døra her nå. Nei, nei, det er veldig! Så hvis du har grønn natt, så kaster du den trappen. Hvem support gjør den? Jeg vet egentlig ikke. Level er du? Helt smak på. Det er nesten ikke noe bra level før du blir... Nei, eller en bra gunner. Har vi et annet for? Holy shit da, de var fått opp rett bak oss. Ok. Jeg har støkket pyntra! Hva er det der på hodet skal på? Hæ? Hva er det der på hodet skal på? Du ser ikke støkket på hodet. Jeg tror det er sånn fast repair. Åh, her dæven, det er sånn til sniper i huset! Da fuck! Jævla shotgun, ass! What the fuck? Åh, airburst mortar, ja. Det var jo jævlig ripped. Double kill! Double kill, da. What the fuck? Oh my god, er det mulig, eller? Oh my god, my shotgun blazes off his ears! What the fuck? Wow, han fløy! Satan! Prepare for epicness! What the fuck?! We are losing objective Duff. Ah, the fuck da! We have taken objective Duff. The fuck var det for noe? Jeg merket det samme, ass. Det jævla spite-klubb! Du løper faen meg rett i det toget, du.